Akkurat i det Bottle Cap Challenge var ferdig, har en ny trend tatt over for kjendisene. Nå er det Age Challenge det går i. Oppgaven er å laste ned en app som gjør at du ser mye, mye eldre ut. Blant de som har kastet seg på trenden er Marcus og Martinus, Stian Blipp, A1, Herman Tømmerås, Vanessa Rudjo, Else Kåss Furuseth, Atle Pettersen og Klaus Sonsa. Men nå advarer flere mot å bruke appen. For ifølge Nettavisen, som siterer fotograf og ekspert på datalagring Peter Krog, sender appen data til Russland. Og Krog skriver at dataene kan havne hos russisk etterretning.